Hei, nå skal jeg snakke litt om litt forskjellig utstyr som man kan bruke i ferskvann etter ørret og abbor. Starter vi med denne her, som heter Atomsilla. Helt basic sillelignende, eller agnfisklignende sluk. Funker flott til ørret og abbor. Neste av de slukene her som jeg skal snakke om kalles for skjesluk. Det denne her. De kommer i mange forskjellige varianter og farger og former. Men jeg tenker det viktigste er å velge en du har trua på. Ta en du synes er fin, så fanger du fisk. Neste vi har her da, kalles for spinner. Det er egentlig ganske selvforklarende hvorfor det heter det. Fordi den lille skjea her, den pleier å spinne, sånn som det der. Og den kommer også i veldig mange forskjellige farger og størrelser og mønstre. Jeg liker igjen å pleie å bare ta de jeg synes er finest, eller de jeg har hatt best fiskelykke med, og bruker den gjerne oftest. Så ta en du tror på, så blir det fisk. Sånn, neste vi har her da, kalles for wobbler. Det er også egentlig selvforklarende i navnet, fordi hver gang man sveiver denne her inn, så wobbler den der halen fram og tilbake, sånn her. Kommer i veldig mange forskjellige størrelser, varianter, mønstre, alt mulig rart, men de vanligste jeg synes er gjerne de to her. Den med ørret mønster og den med regnbueørret mønster. De er de jeg har hatt mest lykke med. Så det har egentlig ikke sånn så mye å si hvilken du velger. Bare gå for en du føler kommer til å gi deg fisk.